23 till höger på halva 50. Sen vänster 3 minus 80. Kort vänster 4 minus. Grön i höger 5 minus 40. Vänster 5 30. Höger 3 minus 90. Vänster 3 minus 30. Høyre 3 pluss, kvart lang. I kort, venstre 4. Høyre 3 pluss, åpner 50, dype 4 pluss. Venstre 3 minus, om litt grønn. Høyre 5 til venstre 5 minus 80. Høyre 3 minus 40. Venstre 3. Høyre 6 over lite grønn, ned 100. Venstre 2, 100. Høyre 2 pluss 60. Høyre 6, 50. Venstre 4 minus til høyre 2 pluss 20. Venstre 3 i høyre 4 minus, nei, nytter 50. Venstre 6, 80. Høyre 3, 40. Kort venstre 3, minus 40. Høyre 4, dot 80. Kort høyre 4, pluss 30. Sen venstre 2, pluss overkrøn. Høyre 6, halvlag, dype 4, pluss. Til venstre 4, pluss. Høyre 4, pluss. Venstre 4, pluss. 60. Høyre 4, pluss. Venstre 4 minus, kvart lang, overkrøn, 30. Høyre 3 minus. Venstre 4, 60. Høyre 3 minus, til venstre 3 minus. Til høyre 3 pluss, 120. Høyre 4, kvart lang, 40. Venstre 4 minus, over lite grønn. Til høyre 5 minus 50. Sen venstre 3 pluss 70. Ned høyre 3 pluss. Til venstre 6, 80. Høyre 6, 40. Venstre 4, 110. Venstre 4 minus. Til høyre 3 minus, åter 40. Venstre 4 pluss, over lite grønn. Høyre 4 minus, overkrøn 40. Venstre 3 minus, over lite grønn. Til høyre 4 pluss 70. Venstre 5 pluss 70. Høyre 3, kvart lang 40. Venstre 3 minus 70. Venstre 4 pluss. Til høyre 4 minus. Til venstre 4 minus 90. Sen høyre 3. Til venstre 6. Over krøn 140. Høyre 4 pluss 180. Høyre 5 minus 80. Høyre 4 pluss 1. Til sen venstre 4 minus over lite krøn.